Ingen som lever her i jord har brøtt så nek mennesker som just Jesus. I begynnelsen tar Gud skapti heimen, så var Jesus her. Gud skapti heimen vi Jesus her. Så han sier Gud, let jeg okkur gjøre menneska og bøyla til okkara. Menneska levde i paradis, Gud var glæver. Men menneskan var oløyen mot Gode. Synden kom inn i heimen. Og hon avvirka ikke bare øyn person, når i ødel manna at den arva i syndena. Æveløynge var at menneskene var av vedla en æveløyga av livet og ræveløyga. Men varst du kvart, Gud hei ikke glemt menneskene. Han elskar i henne og gjør det av å senda til et dyrebæreste, sin son, for å bjerga menneskene. Jesus var villigur af i heimen, at gjøre vilja færgeskyns og bjerga menneskene. Så han var født som en menneske. Vaks og vær til mann og levde i et liv fullkomlig utan synd fyrir te. Han gikk og gjorde det vel og krøtte mennesker. Han visste for mennesken at han var skapar i heimsens og hei valda ødlån. Og et større Jesus var kommet til, det var å grua menneskene fra syne synd. Så Jesus gikk ut av krossen, her han bær tøyna synd. Hver jo øyneste synd, alle du har gjørst og først å gjøre. Jesus tok syndene til ødlen heimen. Vi hanser at deg at vi var grøtt for nytt liv. Vi låser Jesus gjørdi alt, og det eneste du skal gjøre er å takke imot det. Si ja takk ved Jesus, gjotta han som herre og trygg. Så har du lyft om at du skal være frelster. Frelster fra en evig fortapelse og frelster til et evig liv i himmelen sammen med Gode. Men kanskje du sier, men hvordan trygger er det? Minst til at frelser tøyen i Jesus, skapar i heimsens god allra. Han har lovat at hvis du setter et alit av han, så skal han aldri slippe til. Men du også kanskje hva vil du ivest? Hva hvis jeg kommer ut i trobelager, eller i benjen, eller gjør som ikke jeg gjør, hva hender så? Gud hever lova at han skal aldri slippe til. Tvørster møter, han er sammen vidt her, og i tøyne trångt, og i tøyne lygon. Paul skriver nemlig at ikke kan være skilt opp fra kærløk og Kristus her, tar vi det tidlig møter honom i okkara hjärsta. Jesus er nemlig skapar heimsens, frelsaren. Han gjør det alt for te.